Mm, og så ta den fortversjonen av den etterpå. Den pilen ved siden av, vet du. Så tar du den ved siden av for hurtigspoling av plasten. Der. Hvor den, ja? Ja. Vi ser hvor fort den klarer å få den ut. Sånn, ok. Og, ja, en litt lite. Ta de. Der, en femte. Ja, femte evne. Oi, så der, ja. Og spruter ut. Ser du? Ja, så, og det kan du gjøre et par ganger, men ikke alt for mye, for da rekker den ikke å varme den opp. Ja, det.